I flere hundre år hørte Holmen inn under grevskapet på Jarlsberg Hovedgård. Dette er da festekontrakten fra 1884 til Mathias Thorsen. Og den lyder sånn: Peder Anker, greve av Wedel Jarlsberg, gjør vitterlig at have overlatt husmann Mathias Thorsen plassen Holmen Søndre, med fornødne hus og omtrentlig 6 hektar jord under Jarlsberg Hovedgård på følgende vilkår. Husmannen forsørger sin syke bror Karl samt sin moder inntil deres død på en anstendig og forsvarlig måte. Så fortsetter det punkt 2. Så lenge disse to omskrevne lever, har husmannen at svare av plassen 90 arbeidsdager årlig av et voksent mannfolk. Husmannsvesenet opphørte for nærmere 100 år siden. Men det er alltid populært når dagens stammehusbesitter holder foredrag. Jordbruket, jorden, det er Jarlsbergs største ressurs. Det er 3520 mål. Vi dyrker i hovedsakelig hvete, det er det som er motoren i omløpet vårt. Vi dyrker høstvete.